Vi utvikler e-læringskurs for pasienter og pårørende, og her det kurset om høyt stoffskifte som blir presentert for helsearbeidere I hele Sør-Norge. Du vet, jeg kommer fra legen min, og der fikk jeg svar på blodprøvene, og han sier at det har noe som heter Graves disease. Har du hørt om det? Nei. Ikke heller. Ja, på norsk heter det visst høyt stoffskifte. Ja, du vet da, høy og stressa jeg har vært I det siste. Ja. Jeg har hjertebank, hendene skjelver, og jeg klarer liksom ikke å lande når jeg setter meg ned for å prøve å gjøre noe. Og kroppen min går I femte og sjette gir. Men du helt utslitt. Og så jeg jo irritert på alt og alle. Og så sier han at det en kronisk sykdom. Tenk på det da, kronisk sykdom. Og det kan bli snakk om både radioaktiv jodbehandling og operasjon. Ja. Nei, vet du hva? Nå jeg virkelig urolig. Tror du jeg kan komme til å dø? Du kan jo ikke ha hørt om det nye e-læringskurset om hypotyreose. Har du hørt om det? Hva med deg? Har du hørt om det? Eller hva med dere? Jeg hører at du har fått Graves sykdom. Ja. Kan jeg få lov til å fortelle deg noe? Ja, gjerne hvis du vet noe. Kan jeg få bruke det? Ja, vær så god. Du skjønner at vi har utviklet et helt nytt e-læringskurs om personer som har den sykdommen. Se her. Her kan du gå inn på nett. 24-7 som vi sier. Når du vil. Og det gratis. Så her kan du se på symptomer, eller behandling, eller mestring. Og jeg fikk inntrykk av at du kanskje var litt urolig. Ja, det var forbokstaven. Så derfor så har vi lagt inn noen oppmerksomhetsøvelser som du kan velge. Men hvis du skulle se på noe annet av det vi har her da? Du, har dere noe om hvordan andre som har denne sykdommen, hvordan de har det og hva de har fått? For jeg kjenner jo ingen som har det. Det klart vi har. Ja. For du skjønner at dette kurset her, det basert på alt det som pasienter med den sykdommen lurer på. Jeg var 11 år, da jeg merket at jeg hadde spesielt veldig problemer med å sove. Jeg hadde veldig høy puls, og jeg følte meg veldig sånn, jeg kunne jogge en lang runde hvis jeg kunne det, men jeg måtte jo sove. Så spurte jeg pappa om han kunne ta pulsen min, og da hadde jeg jo nesten 80-90 puls, selv om jeg skulle sove. Så det var jo veldig slitsomt. Gjennom e-læringskurs for pasienter og pårørende så ønsker vi å gi kunnskap og informasjon om hvordan sykdommen hva slags behandling som kan gis, og mestringsteknikker. Sånn at det kan gå an å lære seg å leve med en sykdom.